Du tror du tar rasjonelle beslutninger. Du tror du velger jobben din fordi den er best for karrieren din, at du velger partneren din fordi dere passer godt sammen, at du stemmer ved valg fordi du har tenkt ned gjennom politikken. Du tror du er et fornuftig menneske som handler ut fra logikk og sunn fornuft. Jon Elster er her for å fortelle deg at du tar grundig feil. Og det beste av alt, han kan bevise det, punkt for punkt, med filosofi, psykologi og sosialvitenskap så presis og skarp at det nesten gjør vondt å lese. Fordi det han avslører er ikke bare noe som gjelder andre mennesker. Det gjelder deg. Det gjelder alle oss. Og når du først har sett det, kan du aldri se deg selv på samme måte igjen. Jon Elster er en av de mest betydningsfulle norske tenkerne i det 20. og 21. århundre. Født i Oslo i 1940, utdannet i Paris, professor ved Columbia University i New York og College de France i Paris. Han er en intellektuell gigant som har brukt sitt liv på å forstå noe tilsynelatende enkelt, men dyptgripende komplisert. Hvorfor mennesker gjør det de gjør. Ikke hva de sier at de gjør, ikke hva de tror at de gjør, men hva de faktisk gjør, og hvorfor. Og svaret han finner igjen og igjen, gjennom titalls bøker og utallige essays, er at lidenskapene, følelsene, begjærene, frykten, håpet, skammen, stoltheten, styrer oss langt mer enn vi liker å innrømme. La oss begynne med et begrep som er sentralt i Elsters filosofi og som er ekstremt nyttig i hverdagen, selvbinding. Odysseus, helten i Homers epos, visste at han ville høre sienenes sang når skipet hans passerte deres ei. Han visste også at sangen var så forførerisk at ingen mann som hørte den klarte å motstå den. De hopet seg i sjøen og druknet i forsøket på å komme til dem. Så hva gjorde Odysseus? Han ba mannskapet binde ham til masten, og beordret dem til å fylle ørene sine med voks slik at de ikke hørte sangen og dermed ikke ville løsne teiene uansett hva han ba om. Han bandt seg selv på forhånd for å beskytte seg mot sin egen fremtidige svakhet. Dette er selvbinding. Og det er en av de mest praktisk nyttige filosofiske ideene du noensinne vil støte på. Elster bruker denne ideen til å forklare alt fra politiske konstitusjoner til personlig økonomi. En konstitusjon er i bunn og grunn en form for selvbinding, et folk som binder seg selv til visse regler og rettigheter nettopp fordi de vet at de i fremtiden, under press, i krise, kan bli fristet til å bryte dem. Den norske grunnloven av 1814 er et perfekt eksempel. Den binder fremtidige norske regjeringer og parlamenter til grunnleggende prinsipper som ikke kan endres gjennom enkle flertallsvedtak. Men hvordan bruker du dette i ditt eget liv? Tenk på dette. Hvor mange ganger har du bestemt deg for å spise sunnere, trene mer, bruke mindre tid på sosiale medier, og så brutt disse løftene til deg selv innenfor dager? Det er ikke fordi du er svak eller uten viljestyrke. Det er fordi du har forsøkt å bekjempe fremtidig fristelse med nåtidig beslutning, og det fungerer sjelden. Elsters løsning er selvbinding. Ikke stol på din fremtidige viljestyrke. Endre omgivelsene dine slik at fristelsen ikke er tilgjengelig. Ikke ha usynt mat i huset. Slett sosiale medierapper fra telefonen og bruk bare nettleserversjonen. Legg treningsklærne frem kvelden før. Sett opp automatisk sparing slik at pengene er borte før du ser dem. Dette er Elsters filosofi i praksis, og forskning viser at det virker dramatisk bedre enn viljestyrke alene. Et annet sentralt element i Elsters tenkning er det han kaller sjødruer, en metafor hentet fra Esops fabel om reven som ikke klarer å nå druene og konkluderer med at de sikkert var sjø likevel. Elster bruker dette begrepet til å beskrive en svært vanlig menneskelig mekanisme. Vi tilpasser preferansene våre til det som er mulig for oss, og innbiller oss at vi egentlig ikke ville hatt det vi ikke kunne få uansett. Det er en form for selvbedrag som beskytter oss mot smitten av skuffelse, men som også hindrer oss i å se klart på våre egne ønsker og muligheter. Kjenner du deg igjen? Kanskje du ikke fikk drømmejobben og begynte å fortelle deg selv at den jobben sikkert var veldig stressende og krevende uansett. Kanskje forholdet tok slutt, og du overbeviste deg selv om at han eller hun egentlig ikke var så bra som du trodde. Kanskje du ikke kom inn på studiet du ønsket og bestemte deg raskt for at det studiet uansett ikke var noe for deg. Disse tankene føles som innsikt og selvaksept, men Elster ville utfordre deg. Er det virkelig sant, eller er det sjødruer?
Tilpasser du preferansene dine til virkeligheten for å slippe å kjenne på skuffelsen? Det er en viktig distinksjon, fordi skjørdruer hindrer deg i å lære av skuffelsene dine og prøve på nytt. Den praktiske øvelsen her er å utvikle en vane med å skille mellom genuin aksept og selvbedrag. Neste gang noe ikke går som du hadde håpet, gi deg selv tid, minst noen uker, før du konkluderer med at det egentlig ikke var noe du ville ha. Ekte aksept kommer etter at du har tillatt deg å kjenne på skuffelsen, ikke i stedet for å kjenne på den. Og hvis du etter denne tiden fortsatt mener at det var bra at det ikke gikk, da er det sannsynligvis genuin innsikt, ikke skjørdruer. Elster er også dypt fascinert av det paradoksale i menneskelig atferd, alle de situasjonene der vi gjør det stikk motsatte av det vi egentlig vil, eller der selve forsøket på å oppnå noe ødelegger muligheten for å oppnå det. Han kaller dette bivirkninger, tilstander som bare kan oppnås indirekte, aldri direkte. Søvn er et klassisk eksempel. Jo mer du anstrenger deg for å sovne, jo mer våken blir du. Lykke er et annet. Jo mer direkte du jager lykke som et mål, jo mer unnvikende blir den. Spontanitet er et tredje. Du kan ikke bestemme deg for å være spontan. Selve beslutningen ødelegger spontaniteten. I Norge, der vi er vant til å sette mål og jobbe systematisk mot dem, i karriere, i trening, i relasjoner, er dette en viktig korreksjon. Ikke alt kan oppnås gjennom direkte målretting og hardt arbeid. Noen av de mest verdifulle tingene i livet, dyp vennskap, kreativitet, indre ro, livets glede, oppstår som bivirkninger av andre aktiviteter, ikke som direkte resultater av at vi jager dem. Elsters praktiske råd, implisitt i hans filosofi, er å fokusere på prosessen og aktivitetene som du vet er gode, og la resultatene komme av seg selv. Tren fordi kroppen din fortjener bevegelse, ikke fordi du jager et bestemt vekttall. Vær en god venn fordi det er riktig, ikke fordi du vil ha noe tilbake. Arbeid med noe du bryr deg om, ikke bare noe som gir deg status. La oss nå snakke om noe Elster kaller strategisk interaksjon, et begrep fra spillteori som han bruker til å analysere menneskelige relasjoner med forbløffende presisjon. Spillteori handler om situasjoner der utfallet av dine valg avhenger ikke bare av hva du gjør, men av hva andre gjør. Og Elster viser at svært mye av det menneskelige livet, forhandlinger, konflikter, samarbeid, kjærlighet, politikk, er strategisk interaksjon av denne typen. Et enkelt eksempel fra hverdagen. Du og en kollega er begge interessert i den samme forfremmelsen. Dere samarbeider daglig og trenger hverandre. Hva gjør du? Konkurrerer du åpent og risikerer å ødelegge samarbeidsforholdet? Samarbeider du lojalt og risikerer å tape forfremmelsen? Elster ville analysere dette som et klassisk fangens dilemma, en situasjon der individuelt rasjonelle valg fører til et kollektivt dårlig utfall. Den beste løsningen, viser Elster, er nesten alltid langsiktig samarbeid basert på gjensidig tillit, fordi det skaper bedre utfall over tid enn kortsiktig konkurransetenkning. Dette har enorme praktiske konsekvenser for arbeidslivet i Norge. Vi er et land med sterk fagbevegelse, sterk tradisjon for trepartssamarbeid mellom arbeidstagere, arbeidsgivere og stat. Denne modellen, den norske modellen, er faktisk en institusjonalisert løsning på det fangens dilemmaet som Elster beskriver. Ved å binde alle parter til langsiktig samarbeid gjennom institusjoner og avtaler, unngår vi den destruktive konkurransen som ellers ville ødelagt velferden for alle. Elster gir oss det filosofiske og analytiske grunnlaget for å forstå hvorfor dette fungerer, og hvorfor det er så viktig å forsvare og videreutvikle. Men Elster stopper ikke ved det rasjonelle. Hans mest provoserende og kanskje viktigste bidrag er analysen av hvordan følelser, lidenskapene, forstyrrer rasjonell beslutningstaking på måter vi sjelden er klar over. Han skriver om hevn som en lidenskap som driver mennesker til å skade seg selv for å skade andre. Han skriver om misunnelse som en emosjon som kan få oss til å foretrekke at begge parter har det dårlig fremfor at den andre har det bedre. Han skriver om stolthet og skam som kraftfulle regulatere av sosial atferd. Og han viser at disse følelsene ikke er irrasjonelle forstyrrelser, de er dype, evolusjonært betingede responser som en gang hadde viktige funksjoner, men som i det moderne samfunnet ofte fører oss på villspor. Ta hevnen som eksempel. Hvor mange ganger har du sett, eller selv opplevd, at noen ofrer tid, energi, penger og velvære for å hevne seg på noen som har såret dem, selv når hevnen objektivt sett gjør dem selv dårligere stilt? I rettssystemet ser vi dette daglig.
Langvarige rettssaker der kostnadene langt overstiger det som kan vinnes, drevet ikke av rasjonell kalkyle, men av en lidenskap etter rettferdighet og hevn. I familier ser vi det i arveoppgjør der søsken ødelegger sine relasjoner for alltid over summer som er minimale i forhold til kostnaden av det ødelagte forholdet. Eldster analyserer dette ikke for å dømme disse menneskene, men for å hjelpe oss å forstå, og dermed kanskje kontrollere, disse kreftene i oss selv. Den praktiske øvelsen er å utvikle det Eldster kaller emosjonell bevissthet, evnen til å gjenkjenne når en sterk følelse er i feil med å overstyre din rasjonelle vurdering. Neste gang du er i en situasjon der du kjenner et sterkt behov for å si noe sårende, sende en sint melding, ta en impulsiv beslutning, gjør dette, vent 24 timer. Bare det. La ikke følelsen bestemme handlingen direkte. I de 24 timene vil du svært ofte oppdage at intensiteten i følelsen avtar, at du ser situasjonen klarere, og at handlingen du var på nippet til å ta ville vært skadelig for deg selv. Dette er ikke å undertrykke følelsene, det er å la fornuften få tid til å komme til orde. Eldster er også en tenker som er dypt opptatt av rettferdighet, og særlig av hvordan samfunn fordeler goder og byrder under knappe ressurser. Hans bok, Local Justice, analyserer hvordan ulike samfunn tar beslutninger om hvem som skal få organtransplantasjoner, hvem som skal bli tatt opp på eliteskoler, hvem som skal slippes fri fra fengsel og hvem som skal innkalles til militærtjeneste. Og det han finner er at det ikke finnes et universelt prinsipp for rettferdighet, ulike samfunn bruker ulike kriterier, og disse kriteriene reflekterer dype kulturelle og filosofiske verdier. For det norske samfunnet er dette høyst aktuelt. Norge tar kontinuerlig beslutninger om fordeling, av helseressurser, av utdanningsplass, av velferdsytelser, og Eldster minner oss om at disse beslutningene ikke er tekniske spørsmål med objektive svar, de er filosofiske spørsmål om hva vi som samfunn verdsetter og prioriterer. Hvem skal få prioritet i helsekøen? Den eldste, den sykeste, den som har vært på venteliste lengst, den som har størst sjanse for å bli frisk? Det finnes ikke et riktig svar. Men Eldster gir oss verktøyene til å tenke klarere om spørsmålet, og til å kreve at slike beslutninger tas åpent og demokratisk, ikke skjult bak byråkratiske prosedyrer. Et siste viktig aspekt ved Eldsters filosofi er hans analyse av akrasi, det greske begrepet for viljesvakhet, det å gjøre noe man vet er galt eller skadelig for seg selv. Aristoteles diskuterte dette, og Eldster bringer det inn i vår tid med forbløffende relevans. Vi alle kjenner dette. Vi vet at vi burde sove, men vi fortsetter å scrolle. Vi vet at vi burde trene, men vi utsetter det igjen. Vi vet at vi burde si unnskyldning, men stoltheten hindrer oss. Vi vet at vi drikker for mye, spiser for mye, arbeider for mye, og likevel fortsetter vi. Eldster viser at akrasi ikke er et tegn på moralsk svakhet eller personlig feil. Det er en grunnleggende del av den menneskelige tilstanden, resultatet av at vi har to systemer i oss som stadig er i konflikt, det langsiktige, rasjonelle systemet som vet hva som er best for oss over tid, og det kortsiktige, emosjonelle systemet som vil ha tilfredsstillelse nå. Og det kortsiktige systemet vinner mye oftere enn vi liker å innrømme, nettopp fordi nåtiden alltid er mer levende og konkret enn fremtiden. Løsningen Eldster peker mot er ikke viljestyrke, som vi allerede har sett fungerer dårlig, men struktur. Lag systemer, ritualer og rutiner som gjør de gode valgene enkle og de dårlige valgene vanskelige. Gjør det lett å gjøre det rette og vanskelig å gjøre det gale. Dette er ikke manipulasjon av deg selv. Det er klok selvforvaltning basert på en ærlig erkjennelse av dine egne svakheter. Det er Odysseus som binder seg til masten. Det er Eldsters filosofi omsatt til levd liv. Jon Eldster er ikke en filosof som gir deg enkle svar eller trøstende sannheter. Han er en tenker som utfordrer deg til å se deg selv klarere, med alle dine selvbedrag, dine irrasjonelle lidenskaper, dine skjørdruer og din viljesvakhet. Men nettopp derfor er han så verdifull. Fordi selvkunnskap, ekte, ubehagelig, skarp selvkunnskap, er det første steget mot et klokere og friere liv. Du kan ikke endre det du ikke ser. Og Eldster hjelper deg å se. Trykk på kortet oppe til høyre nå og se neste video, der vi utforsker enda en norsk tenker som stiller de spørsmålene ingen andre tør å stille. Og hvis du ikke allerede har abonnert på kanalen, gjør det nå. Her møtes filosofi og hverdagsliv hver uke på norsk for deg som vil tenke dypere. Vi ses i neste video.